Velkommen 3SM-podden, Stian Stinaldo. Episode 66 og tema jorda og kroppen med mer. Og i dag har jeg særlig fått besøk av Marius Simonsen. Eller bare Marius. Og hvem er Marius? Det er meg. Nei, ikke. Det 38 år fra Drammen, og helt vanlig kar, like trening, bla bla bla. Hardt syk i det siste, så jeg jeg er glad for å bli frisk nå, for å si det mildt. Ja, kan du, Marius, ta oss litt igjennom? Hva du har gått igjennom nå? Hva det du har vært syk med? Nei, det endelige har vi jo finnet at det var en bakterieinfeksjon. Ellers så begynte jeg å bli syk i mars. Da var jeg syk en måned, og så har jeg aldri helt vært meg selv. Jeg har vært sånn sommer, så fem-seks ganger vært syk. Så for en måneds tid siden begynte jeg å bli ordentlig dårlig igjen. Så jeg har vært gjennom alt fra parasittprøver til sjekke vannrør, og ja, vært relativt frustrert for å si det siste. De to siste ukene så har jeg ligget i senga, og forrige uke ble jeg satt på breispektret antibiotika. Bare, legen bare gjetta. Hadde ikke tid til å sende inn prøver på grunn av covid-greien. Det er også blitt testet for, negativt. Men det virker, så nå, etter jeg, ja, 5-6 dager på det nå, så begynner jeg å føle meg som menneske igjen, så veldig fornøyd med det. Så treningen i år har jo vært frustrerende. Det er jo, trenger jo 5 minutters pause mellom setta, og du føler aldri at du går fremover. Så det blir gøy å begynne å trene igjen. Ja. Ja, Marius, når du tar oss og snakker litt om trening, så har du satt i gang og lavet eget gym og så gjør litt hjemme og har kanskje en, ja, en liten strongman-drøm da? Der hadde jeg utrolig flaks, for før jeg begynte å bli dårlig, så skjønte jeg at gymmet kom til å bli stengt der igjen, ikke sant, på grunn av covid-greiene. Og så da hadde jeg sparepenger. Så bestilte jeg vekter og stang fra Gym 2000, og fikk kjøpt et powerrack fra treningspartner. Veldig bra pris, faktisk. Men mesteparten av det ligger fortsatt nede i boden, så jeg har ikke fått montert enda. Så da har jeg klødd litt i fingeren. Men jeg er glad jeg gjorde dette før jeg begynte å bli dårlig, for ellers hadde jeg ikke. Ellers måtte jeg starte nå, og da. Så nå er det bare å få satt sammen dette her, og så er det bare 10 meter, og så kan jeg dra gå og trene. Så da slipper det å gå til gym, og ja. Når du trener 5-6 dager i uka, så er det fort vekk at det er lett å finne på en unnskyldning for å ikke trene, spesielt når du ikke har noen å trene sammen med. Det er. Ja, absolutt, Marius. Jeg tenker du snakket om å du blir nærmere til eget gym og sånn, har du, for vi har jo pratet litt før podcast, har du kanskje en liten sånn en coach-drøm i det, med tanke på det du har vært og går igjennom i livet, kan være behjelpelig for andre? Ja, jeg begynner å bli for gammel til å bli god i noe, holdt jeg på å si. Jeg trener kun for meg selv, så jeg har blitt 38 år, men jeg leser jo faktisk en del nå, og fra Juggernaut, noe alle burde sjekke ut, faktisk, sjekke ut siden deres. Så jeg leser en del av bøkene deres nå, og jeg skulle ønske at jeg trente som jeg gjør nå, fra jeg var 17-18 år. Sånn at i stedet for å lære, ja, du lærer jo feilene dine, men hvis noen kunne sagt at prøv det her i stedet, så får du, ja, det er greit å,
det greit å kunne få litt hjelp I starten, og I stedet for å måtte oppleve alt selv. En kompis av meg ble jo overtrent og ble helt slått ut et par uker når han startet å trene. Så ja, alle begår jo feil. Så det jo, ja som sagt, jeg for gammel selv til å bli, jeg for gammel selv til å gjøre noe annet enn å trene for min egen del. Så det har vært gøy å kunne hjelpe noen andre heller. Ja, og det jo det litt der jeg tenker, Marius, at jeg velger jo selv å si til meg selv at jeg blir aldri gammel. Jeg blir eldre, men jeg blir aldri gammel. Og det klart det at hvis den da som du sier, eldre og kanskje har vært gjennom en del fysiske og såvel som psykiske eller sosiale skade eller plage av et eller annet relatert trening og har en kunnskap hvor en kan hjelpe andre fra å unngå de tingene, så det jo litt det jeg tenker at da må jo kanskje det, som du sier når du leser det opp på Juggernaut og sånn, coachstrøm være noe som kan passe for det fritidsmessig da. Absolutt, og det det også de bøkene går på. Det jo faktisk programmering. Coaching og andre. I tillegg til det jeg har erfart selv, og så, ja, jeg har ikke noe PT-drøm. Det ikke det jeg ønsker å drive med. For å si det sånn, nå flyr ut på gym og være PT, I det hele tatt. Men om noen ja, programmerer for folk, ser framgangen deres, og så bare, de har så overtalt noen I starten, liksom, det her funker faktisk. Du må bare gi det den tiden. Så hvis noen hadde sagt til meg I starten at nei, ta heller og kjør knebøy, dra mark, I stedet for å stå og pump biceps I 2 timer, så hadde jeg tenkt, ja, men det jo helt feil. Så, det, hvordan skal det funke? Men du lærer fort etter hvert at det de tunge øvelsene. Det det som gjør vondt. Du må lære deg å like det. Så nå knebøy favorittøvelsen min. Men du ser jo de aller fleste på gymma. De kjører heller beinpress eller hacklift. Det en grunn til at de ikke kjører knebøy. Så hører jeg ofte folk som 20 år gamle, det kan være en kompis på 5 stykker. 4 av dem har skader som gjør at de ikke kan kjøre knebøy. Så tenker jeg, ja, ok. Kan ikke bare innrømme at det tungt da? For det tungt, og det gjør vondt. Og du må lære deg å like det. Det få som liker knebøy I starten, fordi det Men det også når du først, når du, det en kompis av meg som startet med styrkeløft. Og det var da jeg også, jeg trente sammen med han. Og da følte jeg rett og slett bare treningen hans, selv om jeg ikke driver med styrkeløft selv. Og da var det mye knebøy og mye markløft, og så plutselig så ser du hva det gjør av forandring I styrke. For ikke bare, og for å si dem som ønsker å bygge kropp på, så ser du jo at knebøy og markløft essensielle øvelser. For å bygge en fysikk som ja, faktisk holder. Du kommer liksom ikke utenom det, mener jeg. Og så gjør det også mye, veldig mye positivt for kroppen, både fysisk og psykisk, hormonproduksjon, ja, alt humøret. Ja, for meg også litt I forhold til det, I forhold til et tema nå I dag, som vi prater jo om jorda og kroppen med mer, men det klart det at sånn som det at en burde sjekke ut Juggernaut, så tenker jeg, hva kan en forvente liksom få med seg hvis en sjekker ut Juggernaut? Altså går det I dybden om enzymer, protein, karbohydrater, fett, hvordan en fordeler splittprogram I treninger, hvordan en skal logge og se overføringer, hvordan en skal gjennomføre, hvordan en skal oppvarme, det sånn? Jeg kan si du har, de blitt såpass store nå at det starter med Chad Wesley Smith. Som har vært eliteløfter. Han har jo bøyd over 400 kilo med kneven. Han et annet forbund enn IPF. Men vi snakker ikke drakter der. Ja, han var ekstremt sterk bøyer. Og han har trent siden han var bitteliten. Og nå coacher han jo. Han har jo faktisk
mestere I hvert eneste forbund, ikke bare IPF, men de andre forbundene også. Og så hvis du ser, han har coachet med Arisa Inda, som 42 år, som har drivet med fitness I mange år. Hun 52 kilo eller sånn. Og hun så sterk at du skulle ikke tro det. Og... Men, som du spør, ja, de har også, hvis du tenker på kost, så har de også dratt inn, det en kar der som heter Mike Israetel, som har utrolig greie på kost. Og de har folk som har Max Aita, har trent jo med det bulgarske vektløftlandslaget I 13 år. Så de har kompetanse på alle områder. Og det jeg driver med dem også, jeg kjøpte jo det første kunstig intelligens, Power Building AI-program, som rett og slett Chad Wesley Smith sier at det jo, du får hans sitt huet inn på telefonen din. Og det en algoritme. Så fort du begynner å plugge ut der, så begynner ting å skje. Ikke sant? Dette, det utvikler seg, og du styrer mye av det selv uke til uke. Og hver fjerde uke så sender du det inn, så får du 4 nye uker. Og mellom her kan du gjøre masse justeringer. Og enda jeg ikke har vært I form det året her, og kjørt det programmet, og med de nedstengningene av gymmet, så har jeg faktisk satt ny personlig rekord I mark og bøy og militærpress. Det heller det der med lungekapasitet som har manglet, men styrken har faktisk økt. Og jeg synes det kjedelig å følge programmet, helt ærlig. Når du får 12-16 uker svart på hvitt, så du ganske lei når du ferdig med det. Da ønsker du å gjøre det du har lyst til. Men her så det ikke sånn, her det, du får de 4 ukene, og så det satt opp forslag til øvelser. Men I hver øvelse der, så kan du velge noen andre øvelser som også like ideelle. Sånn at du kan hele tiden, hvis du har en øvelse du ikke har mulighet til å kjøre på gymmet, eller du, en øvelse du absolutt ikke kan kjøre, bla bla bla, ja. Så justerer du bare dette her. Har uka vært for tung, så stiller du neste uke lettere. Har det vært for lett, så stiller du neste uke tyngre. Så du har så mye kontroll der selv. Det det også. Så. Jeg har Marius, det høres jo som et sånn fullspekka opplegg alla en personlig trenerutdannelse beregnet for smarte dingse og oppfølging. Det helt riktig akkurat det du sier. Det det der. Det en personlig trener på telefonen, rett og slett. Sånn. Og har du spørsmål, så de utrolig gode på kundeservice der også. Sånn som jeg har jo ikke fått trent på 2,5 uker nå, men så jeg ønsker ikke å dette ut av de program, akkurat det programmet jeg holder på med nå. For nå har jeg drivet med høyrep så lang tid, at nå begynner jeg å nærme meg. De deler ikke I mengde og oppkjøring. De deler I hypertrophy, som ren muskelbygging, og så kommer en styrkedel, og så kommer peakinga. Så det 3 deler, og nå det rett før jeg skal starte på styrkedelen, og derfor så har jeg sendt et spørsmål nå. Hva skal jeg gjøre når jeg ligger syk? For jeg ønsker absolutt ikke å gå tilbake til 10 repper I bøy og 8 repper I mark. Så, ja. Og da det mulighet til å stille hvor mye volum du tåler ned, hvor lite volum du trenger for å helt tatt reagere. Alt mulig. Ja, jeg tenker jo, Marius, hvordan du blitt så sterk fysisk. Det har jo selvfølgelig med at man må gjøre noe trening. Og hvis du da vil og kan ta oss gjennom litt, som du sier, du har jo vært syk, så nå på vei tilbake igjen. Men med da den kunnskapen du har opparbeidet deg og som du har delt, hvordan ser du for deg at det lurt å gå fram videre, for eksempel for å dele til andre som kanskje ikke har et gym å gå til lenger, eller ikke har penger til å bygge eget hjemmegym, men som jeg pleier å si, det viktig å tenke ut av boksen og alternativt, og enten finne venner å assosiere seg med, eller ut I naturen. Men det som veldig viktig jo hvis man har vært lenge vekk, vel, må jo så ta det gradvis, være forsiktig. Ja,
Absolutt. Hadde dette skjedd for noen år tilbake, så ville jeg vært kjempestressa nå. For da ville jeg vært deprimert. Tenk at nå har jeg ikke fått trent på så lang tid. Du merker at klærne sitter løsere. Ikke sant? Og du liksom tenker at alt jeg har gjort er borte. Men ikke sant? Jeg har jo vært skada før, og jeg har vært borte før. Ikke sant? Og jeg har jo vært borte fra trening mye lenger enn dette her av andre grunner. Og å komme tilbake til det nivået du har vært, det er relativt lett. Det er alltid de nye kiloene som er vanskelig. Så jeg tar det veldig med ro. Men når jeg skal starte å trene igjen nå, så blir jo det... Selvfølgelig så må jeg bare ta det veldig med ro. Og de første ukene er jo forferdelige. Men så begynner det å komme gradvis tilbake. Og så jeg regner med at innen halvannen måned med trening, så er jeg tilbake akkurat der jeg var. Hvis ikke før. Ja, for det, Marius, tenker jeg jo at det er jo det flotte med den fantastiske kroppen vi har, og hodet og minnet, og da spesielt muskelminnet. Mentalt spesielt å ikke kjøre seg i kjelleren fordi du slår deg, eller fordi du er borte litt, ja. Beklager. Ja, absolutt. Absolutt, Marius. Så jeg tenker jo... Og i den anordning, hva er ditt første minne i livet? Det tror jeg faktisk er når vi bodde på Ås siden jeg var 4 år gammel. Da bodde jeg der sammen med morfar og mormor. Mutter og fatteren leide jo leiligheten over, og da var det bare meg og storsøsteren min. Så noe av det første er vel, jeg husker jeg kranglet med hun. Og ellers så dilte jeg jo etter morfar, så han døde vel når jeg var 2 eller 3 år, så det er ganske rart å huske så langt tilbake. Og jeg husker faktisk det jeg husker best, det er lukta av drivhus og et grått fly han hadde laget til meg. Så når folk sier at du ikke husker noe av de første leveårene dine, det stemmer ikke, for jeg vet bestefaren eller morfaren min døde når jeg var 2 eller 2,5. Og jeg husker han, jeg husker glimt han, faktisk. Og sånn som lukt og sånn. Det er derfor jeg er glad i planter og sånn i dag. Det er jo fordi jeg ble introdusert for det så tidlig. Og mormoren min har jo... Hun døde jo mange år senere. Så... Men det er han det startet med, faktisk. Så... Ja, men Marius, da, når du da sier det startet med han, da startet det mentale styrken mest sannsynlig også hos han. Det er godt mulig, jeg tror, for mamma og pappa sier det, at jeg knyttet meg veldig til han, og jeg dilte alltid etter morfar. Og han var... Jeg ser jo det at en del av de hobbyene han hadde, har jeg i dag. Og... Jeg skjønte jo ikke hva død var da han døde, så jeg har jo aldri kjent morfaren min på den måten. Men jeg husker han lå på sofaen mye, men det er fordi han hadde lungekreft, ikke sant? Så jeg husker han derfra, og så husker jeg liksom når han lå på beina. Og da var det som regel ute i hagen, eller at jeg dilte alltid etter han. Så var jeg inn, og så husker jeg spesiell lukta av drivhus, og det der med lukter og sånn, det husker jeg helt tilbake fra 2-3 års alder, liksom. Og så mye av livet startet faktisk på han. Og kranglinga med storesøsteren min, som er 6 år eldre. Så... Hun var ganske mye sterkere enn meg når hun var... Når jeg var 2, 3, 4 år, så var hun 6, 7, 8, eller 8, 9, 10. Så det har vært mye krangling med hun. Vi er venner nå, da. Vi går bare ikke så godt sammen når vi bor sammen. Godt å høre da, Marius. Jeg tenker jo i de minnene over til øyeblikk som har vært beste og verste. Hva sitter du igjen med av lærdom ut av det? Det er jo ting går videre. Det skjer mye i jævlelivet. Men heldigvis er menneskehjernen programmert på den måten at vi glemmer jo heldigvis det verste. Og vi husker de beste tingene. Det er derfor ofte vi gjør feil nå, ikke sant? At vi begår de samme feilene. Fordi vi er programmert på den måten at
Og hvis vi ikke hadde vært det, så hadde vi alle gått og vært så deprimert at vi hadde tatt livet av oss selv, hvis vi hadde vært programmert til å kun huske det negative. Så, ja. Nei, det har jo vært perioder som det har vært veldig lavt, som jeg veldig åpen om det. Jeg har jo brukt mye stoff også, så det ikke noe jeg anbefaler folk. Så... Og jeg driver ikke med skremselspropaganda, jeg sier ikke at alt det samme som det det vi ble lært, det bare en skremselspropaganda. Så jeg veldig opptatt av dem jeg prater med, sier at det helt feil å skremme noen med sånne ting. Og du må, det å fortelle sannheten, det det som fungerer. For ungdommer vil prøve det de ønsker uansett. De i en trassalder og de gjør opprør. Så hvis ikke de har fakta, så det livsfarlig, og spesielt i dag som alt har du et kort og internett, så får du alt det rett hjem i posten, mye verre enn før. Så det ganske skummelt, så jeg synes det ganske rart at vi fortsatt ikke har bedre utdanning på det der, at folk... En 12-13-åring mye smartere enn det du tror, oppfatter mye mer enn det du tror. Så når du forteller han noe, eller hun noe, og du ljuger til dem, og dem tester dette selv, og dem oppfatter det som en løgn det du har sagt, så hvorfor skal noe annet være sant da? Det jo sånn jeg tenkte. Sånn at jeg ble lært at røyker du hasj, så kommer du til å bli så dum at du ikke fungerer på skole eller noen ting. Så det var det vi startet, liksom, eller med alkohol der som du startet, det jo sannheten. Det viktig faktisk å si. Det jo, alkohol et stoff på alle, like linje med alle andre. Det eneste forskjellen at det lovlig. Men så fort jeg fant at det liksom ikke stemte, så tenkte jeg, ja, men da vel bare prøve alt. Så, og det endte jo til slutt med heroin. Intravenøst, så... Men det en lår seg nå, så... Men Marius, på jeg er ikke forberedt, men grunnen til at jeg stopper opp med heroin er fordi at jeg selv har vært gjennom en jeg vil velge å kalle en utprøvingsfase i livet, hvor... En prøvde ganske mye, hvor jeg tror det eneste jeg ikke gjorde var å sette en sprøyte på meg selv. Ellers tror jeg prøvde det aller meste. Og ikke nødvendigvis det at jeg vet hvordan det men det fordi at når jeg var når jeg lå i koma etter brannskaden, så ble jo jeg fort med legemiddel som gir en morfinlignende rus. Og det etter, i hvert fall det jeg har blitt fortalt, hørt medisinsk heroin. Og det husker jeg. Og den rusen husker jeg fortsatt den dag i dag, 19 år etter. Det tror jeg det på. Det ikke, det liksom det du får på sykehuset jo bare en renere form av de stoffene som finnes på gata. Og det og etter brannskader spesielt, det kan jeg aldri vært borte i noe annet enn å brenne meg smått, liksom. Men jeg vet jo hvor vondt det gjør. Men jeg vet jo, med brannpasienter, så trenger du enorme mengder med opiater. Så da pumper de deg full av morfin og fentanyl og alt. Og det gjør jo faktisk noe med hjernen din. Det gjør jo faktisk at du mer utsatt, da. Så... Men Marius, akkurat som jeg sa, at jeg kan eksempelvis konkret huske en historie tilbake når jeg lå i sykehussenga i Bergen for 19 år siden, og var blitt fort med sånn morfin eller medisinsk heroin eller veldig sterke preparater som gjorde at jeg
lå og hallucinerte at det var vale og haie i resepsjonen på sykehus, og sykesøsteren kjørte rundt på Kawasaki Ninja motorsykler med serveringsbrett. Og jeg husker disse tingene, det 19 år siden. Har du noe sånt som du husker? Ikke helt samme situasjon som deg, men jeg skjønner akkurat hva du mener, ja. For det, når du, jeg har jo hatt en kamerat som har kvestet armen fullstendig, og jeg besøkte han på Rikshospitalet, og han ble jo også fôret full av morfin. Og da ligger du jo konstant døgnet rundt med dette her i blodet, og hallucinasjoner på opiater jo veldig vanlig. Så det du sier, det er jo helt, det stemmer jo helt med stoffene. Og ja, det er jo, det er ikke rart hvis du har lyst på, eller fortsatt husker den rusen i dag, for det er en grunn til at folk, mange mener da at folk velger å begynne med heroin, liksom at det er dårlige folk, eller men sånn som jeg sier at hvem som helst kan bli hektet på heroin. Jeg kjenner en dame på noen og 60 år som opererte hofta. Og hun fikk oxycodon, eller oxycontin, som er dette stoffet som ødelegger hele USA nå. Hun fikk dette på sykehuset, og så kom hun hjem, og da fikk hun litt for stor resept, så man spiste litt for fort. Og så plutselig var hun avhengig, uten å skjønne det selv. Og hun var livredd. Og det var sykehusinnleggelse igjen, for hun var så redd. Så jeg har sett, og hun var aldri liksom drivende, så hun var helt vanlig dame på 65 eller et eller annet. Veldig ordentlig. Liksom. Eneste liksom, tok seg et par øl en gang iblant. Det var aldri, ikke noe rusmisbrukere i det hele tatt, ikke noe brusproblemer. Det var, men det var fra å gå med null rusproblemer til å være klin hekta på oxycontin, som er det samme som det er akkurat like vanlig som heroin. Marius, oxycontin og oxynorm, begge preparater har gått på, jeg vet det er veldig ikke enkelt å gå av igjen. Det er ikke noe tvil om at de kaller det vel oxy-war eller et eller annet sånn i USA, at det er jo ville tilstander der borte. Men for å se litt på andre siden av aspektet, også i forhold til helse, jorda, vi befinner oss på jordkloden og verden og Norge, og hvordan har du det i samfunn og kulturen og ja, spesielt når i covid- og koronasituasjonen, så er det jo vanskelig å sette seg inn i en såkalt vanlig tilstand, men hvordan har du det? Nei, nå begynner jeg å få det bra igjen, for nå vet jeg liksom at trening er rett rundt i hjørnet, og ellers så er jeg ikke sånn veldig avhengig av folk, så jeg har nok ikke vært like påvirket av den nedlukkingen av ting som andre, i og med at jeg er såpass mye alene uansett, men jeg ser jo hva enkelt ting gjør med folk. Bare det at gymmet er stengt der, det er jo kjempekris for mange. Og jeg sa det tidlig i år, når liksom den nedlukkingen var, sa jeg til en kompis at i år så er jeg sikker på at du kommer til å, på slutten av året, så kommer vi helt sikkert til å få tal på selvmord som er langt høyere enn før. Og jeg hørte vel noe om det i sommerhøst, at det så ut til å ha stiget ganske mye. Så, men min situasjon er, ja, nå var jeg akkurat i det der selv, hvor jeg mistenkte covid, men jeg var ikke redd for min del. Sånn, det er mer det at du er redd for å smitte folk, og jeg har farmere, men jeg er den siste som er igjen av besteforeldrene mine, og hun ligger på gamlehjem nå. Og jeg fikk heldigvis besøk da for en måneds tid siden. Men det er der folk, liksom, jeg synes folk bør tenke seg litt bedre om. Når de går ut, liksom, selv om de er unge og friske og ikke er redde for å bli syke selv,
så må du huske på konsekvensene dette her, og at hvis vi skal få landet vårt tilbake til normalen, så må alle bidra. Hver eneste person. Sånn, ta på deg munnbind hvis du skal på bussen, selv om det ikke så mange på bussen, ikke sant? Og de sier at det greit så lenge det ikke en meter for alle andre, men det ikke det store offer, altså. Bruk den munnbindene, liksom. Det koster 33 kroner for 10 stykker på Rema, så det ikke noen stor økonomisk belastning. Nei, altså, det veldig sant. Jeg må også tenke jo at jeg husker ikke helt hvem som sa det, eller hvor jeg leste det, men det ble fortalt at prøv heller også å sette inn i aspektet til personene du møter, altså at du går ikke med et munnbind for hensyn til deg selv, du går med munnbind for hensyn til andre, men også for deg selv, fordi at det jo sikkert mye både bevis til den ene og andre veien teknisk at munnbind funker eller funker ikke, men når alt kommer til syvende og sist, så er det jo bedre å gå med noe og forberede, i hvert fall hvis den skal være tettere enn en meter og en vet at den skal det, synes i hvert fall jeg da, og det tenker jeg at det handler litt om som jeg har poengtert så utrolig mange ganger, kardemommeloven in play i livet, man skal ikke plage andre, man skal være grei og snill, for øvrig kan man gjøre hva man vil, og så holde seg inn forbi retningslinjene og maske og meter og disse tingene, det ganske enkelt, men jeg har jo vært rundt og sett, jeg vet ikke hvor mye du har vært rundt og sett, men det veldig mange mennesker som ikke helt går lenger enn til nesa-prinsippet. Ja, nei, jeg helt enig med det. Jeg ser akkurat samme selv. Det for enkelte bryr seg bare ikke. Eller så... Jeg tror ikke noe på at folk ikke har fått det med seg, eller ikke skjønner det. Det det at folk bare gidder ikke gjøre den lille innsatsen. Og om munnbind funker eller ikke, det sånn greit nok. La oss ta du hoste akkurat, ikke sant? La oss si du satt på en buss nå, uten munnbind. Det du hoster, det sprer seg lenger, uten et munnbind. Så... det hjelper, ikke sant? Om det er hele løsningen, er det nok ikke. Men det en del av det. Det mange, det er derfor vi vet jo ikke helt hva vi står oppi. Dette jo ganske nytt. Jeg husker jo både fugleinfluensaen og svineinfluensaen. Og det med media der. Jeg var på Bali faktisk når fugleinfluensaen var. Der nede tok alle det helt med ro. Men vi fikk jo telefoner fra Norge og bare, dere må være så forsiktige. Her igjen var full skremselspropaganda, og det samme var med svineinfluensaen, det husker jeg. Så når koronaen kom så var jeg i samme modus som da, tenkte jeg, ja, jeg driter egentlig i det, for dette her har jeg vært igjennom to ganger allerede. Nå kommer det faktisk en pandemi, men så media, de spiller en så stor rolle, så de bør, de har bidratt stort til at folk er skeptiske til det nå. Men nå det ikke noen grunn til å være skeptisk lenger. For nå har vi jo data og tal som ser at dette her dreper andre folk enn normalt. Normalt så dør det vel 1000 personer hvert år av influensa, men det jo de som ville dødd om noen måneder, uansett, som gamle og syke. Så det tenker vi ikke over. Men det var faktisk en strongman nå som var 39 år, som døde av covid. Jeg husker ikke navnet på han. Aaron Page. Ja. Så, der ser du. Det liksom... Og du yngre, så blir du ofte hardere rammet av serum, ikke sant? Så... Men for å få liksom, samfunnet tilbake, så må alle gjøre. Se på USA nå, det helt ut av kontroll. Og i Danmark så var det jo nedlokking av... København, Aarhus og en annen by. På grunn av at der var det helt ute av kontroll der også. Forryktet av Sverige. Så jeg er glad vi... Det mye, det veldig mye jeg ikke er enig med regjeringen i. Men at noen trenger å bestemme litt innimellom, det synes jeg nå. Det jo...
heldigvis har vi ikke en statsepidemiolog, som hva man kaller det, som i Sverige, som sitter og bestemmer. Her det mange som tar en avgjørelse, eller som er med og rådgir, og så kommer avgjørelsen. Du vet det, ikke for å avbryte, men det der jeg vil gjerne skyde inn og si at det synes jeg var utrolig godt og flott reflektert sagt av det, fordi at det ikke nødvendigvis det at man er enig i alt, hverken regjering eller lokale eller regionale politikere eller styre eller byråkrat eller andre mennesker gjør, så handler det alligevel om å prøve å se ting i et litt større bilde. Og jeg tror jo at hvis man skal se jorda, som er hele bildet i tema i dag, så tror jeg at Norge er jo ett av de landene i verden, jeg sier ikke det landet, men ett av de landene i verden som har løst situasjonen relativt bra. Med tanke på i hvert fall de tallene jeg har lest i forhold til statistikken, så dør det jo nesten ikke mennesker lenger. Tall fra de siste 3 årene tilsier at dødstallene er gått drastisk ned, og nesten ingen dør av influensa, og på grunn av man har tatt alle disse tiltakene man gjorde så tidlig, så er det jo klart at noen som vil si, kanskje komme med et motargument med å si at ja, men Korea løste situasjonen bedre fordi at de hadde lockdown etter første tilfelle eller et eller annet sånt. Så tenker jeg at man kan ikke sammenligne seg med land på en helt andre side av planeten, spesielt i Asia, som har de helt andre regimene og styringsmåtene og taktikkene på å gjøre ting. Der er det bare lockdown, og så er det bom. Her i Norge er det så mange, det er så mye som skal gjennom. Ja. Det er helt klart. Det er, du kan ikke sammenligne land, og så er det også det på grunn av befolkningstettheten, ikke sant? Det er jo... Du ser jo, Drammen var jo faktisk den byen som har det strammet for bare en måned eller halvannen siden. Så, og nå er det vel Stovner og Groruddalen som er veldig hardt rammet. Og der bor det jo mange utlandske familier, og dette har ikke noe med rasisme å gjøre. Det er bare at de bor jo ofte i større familier bor sammen, så de bor tettere sammen. Så der ser du en direkte kobling med at når du bor tettere sammen, så må du være mer forsiktig, akkurat som når du prater om Asia, ikke sant? Så har du ofte... Oslo er en bitte, bitte, bitte liten by i verdenssammenheng. Oslo ville ikke blitt kalt en by i USA, liksom. Det, eller, ja. Når du kommer til byer som Tokyo, ja, New York, bla, bla, bla. Sant? Der er tettheten en helt annen, så det å sammenligne land mot land, det går ikke. Så her var det enkelte kommuner som isolerte seg, fordi de ikke hadde et eneste covid-tilfelle. Og ja, jeg skjønner, jeg er sånn greie at vi har ikke svaret før dette er over. Og dette kommer til å skje igjen, for når du sier at dette temaet er med jorda, så... Sånn som jeg har skjønt da, koronavirus, det er jo virus vi har pådratt oss av andre dyr. At dette har antageligvis startet på et marked hvor de driver med illegale og eksotiske dyr, spiser det, eller, og vi pløyer oss lenger og lenger inn i jungelen. Det er sånn HIV dukket opp, og jeg mener Ebola. Det er ikke på grunn av homo at HIV dukket opp, det er jo på grunn av at vi pløyde oss langt inn i jungelen og pådro oss HIV der. Og sånn er det jo nå, og nå pløyer vi oss enda lenger igjen. Det er jo snart ikke plass, eller det er jo ikke plass til dyra lenger. Og det er vel ikke mer enn et par hundre år siden, så var det vel 1,5 milliarder mennesker på jorda. Nå er vi 8, er vi ikke det? Ta det en gang til, Marius. Mange år siden lurte du på hva det var her? Par hundre år siden, så var vi vel 1,5 milliarder eller noe sånt. Sånn røft... Røftlig kan det nok stemme. Det står boka mi bak der borte i Sapiens, så står det noe om beskrivelse om folkemengder og sånn. Jeg mener på å huske at det var rundt... 500 millioner mennesker befolkning på jorda rundt
år 5000 før Kristus eller et eller annet sånt. Ja. Men det vi i hvert fall vet, det at de siste 100-150 årene, så har vi en skyte i været. Og den beregner vel noe sånn at i 2050 så vi vel 9,5, kanskje 10 milliarder. Så vi jo alt for mange mennesker på jorda. Men den, Marius, den tanken eller jeg støtter ikke egentlig helt opp tanken om at vi for mange mennesker på jorda. Det handler jo egentlig mer om fordelingen av ressurser og mennesker og sånn. Jeg tror jo at en annen feiltagelse der, den boka jeg ligger bak den andre bokbenken der, men da står det om hvordan verden faktisk er basert på tallstatistikker og samlinger fra forskjellige land. Da. Og da er det ikke det at det er befolkningsvekst, det er faktisk befolkningen synker, det lages mindre barn, men eldre og flere overlever lengre på grunn av medisin og legemidler og operasjoner og alt det som går an å få til i dag. Så sannheten er heller det at befolkningsveksten ifølge Norges helseorganisasjon og FN og UN tilsier at rundt 10 milliarder eller 12 rundt 2100, ikke 2050 eller sånn, på grunn av at det blir så mange gamle som vi må vedlikeholde og holde, altså, ja. Det er mer riktig det, det at vi blir eldre og eldre. Ikke sant? Før så kunne du et enkelt beinbrudd ta livet av deg. Ikke sant? Det er litt tilbake til. Men det er ikke mer enn 100 år siden, så var jo ting som i dag er helt ufallet i dag. Det tok jo livet av veldig mange mennesker, og jeg tror at på romertida så var vel gjennomsnittlig levealder noe sånn som 18 år, fordi det var så stor barnedødelighet, liksom, og folk døde, liksom, veldig mange døde unge. Folk ble jo gamle da også, men gjennomsnittet, det er mulig at det er feil her, ikke sant? Dette er noe jeg har sett på program, men dette er jo, sånn har det vært gjennom tiden, ikke sant? Vi blir jo mer, vi får mer og mer teknologi som gjør at vi kan bli eldre og eldre. Og derfor så blir det også flere og flere mennesker. Men vi har jo også, det som er så synd, det er at vi har faktisk all vitenskapen vi trenger til å ordne dette her. Det er bare politiske vilja som ikke er der. Og det er jo betegnelse på galskap. Det er vel Einstein som sa det. Å gjøre det samme om og om igjen, og forvente et annet utfall. Det er, nå har vi gjort det samme om og om igjen, og ting vil ikke bli noe annerledes hvis vi fortsetter på den måten her. Det blir verre, så det er ganske egoistisk, egoistisk også å ikke tenke lenger. Jo, men det er jo veldig flott reflektert og sagt, Marius, og så tenker jeg jo det er veldig interessant, fordi at jeg har poengtert i hvert fall store deler gjennom dette året og i denne podcasten og til mennesker jeg snakker med, at hvis vi skal legge ned et puslespill på en bedre verden og få det til å bli bedre for alle, så må vi starte med oss selv, og så må vi jo selvfølgelig se hvordan vi kan være en påvirkning og ringfaktor for resten av familien og videre utover, og skjønne at frem til vi alle ser at vi er brødre og søstre, at vi alle er samme, det har ikke noe å si med hudfarge eller noen ting som helst sånn, så har vi ikke noen mulighet for å samle oss sammen og tippe av sånne 1% topp som styrer rundt forbi og drar i så mange tråder. Og det er litt derfor jeg sier at jeg er en optimist, jeg vet det går bra til sist. Jeg tror vi er i ferd med å legge en bedre verden. Jeg tror året 2020 har vært røft og hardt for kroppen for mange, men jorda er glad og takknemlig fordi produksjonen og selskap og mange ting har blitt låst ned og blitt kuttet i produksjonen, selv om det sies jo at mye er åpnet igjen i Kina, da. Men
Det også. Det helt riktig det, og det hørte jeg også faktisk for ikke så lenge siden at klimamessig så har det faktisk vært utrolig mye mindre utslipp det året her. Så vi har jo allerede fått litt av løsningen I år. Det jo ikke å gå rundt og være syke, men å, ja, trenger vi å fly 10 ganger I året? Liksom, trenger vi å, ja. Det en del ting vi, jeg tror ikke vi blir lykkeligere, eller jeg vet det. Liksom, jeg har aldri hatt mye penger, og jeg har ikke mye penger, men samtidig så, jeg vet at du blir ikke lykkelig av mer penger. Da blir det mer et jag, da blir det en konkurranse. Jeg fornøyd så lenge jeg har mat I kjøleskapet, så lenge jeg har råd til å gjøre de få tingene jeg liker, som trening og de godene vi har I Vesten, ikke sant? Som TV, en god stol å sitte I, sånne ting som det. Hadde jeg fått 100 millioner inn på konto nå, så hadde jeg blitt overlykkelig, ikke sant? Det hadde gått og vært euforisk I noen dager, og måneder kanskje. Men når alt hadde roet seg, så sitter jeg med de samme problemene sikkert, og som, bortsett fra at alt løst økonomisk for meg da. Men jeg må jo fortsatt takle meg selv. Og ja, så jeg ønsker meg ikke mer ting. Jeg har sagt det jeg har sagt I flere årene, at jeg ønsker meg ikke flere ting. Jeg flyttet akkurat for et år siden. Da hadde jeg leilighet på 45 på Brakerøya, 45 kvadrat. Nå har jeg leilighet på 18 kvadrat på Gullskogen. Mye bedre. Jeg betaler mindre, men standard på leiligheten bedre. Og jeg alene klarer meg faktisk veldig fint på 18 kvadrat. Det høres veldig lite ut, men det smart. Smart lagt opp med bad, kjøkken og alt sånt. Så jeg har ikke lyst på mer plass faktisk. For det blir mer å vaske og mer å rydde og mer å, ja. Jo, men Marius, jeg tenker jo det litt interessant og flott også, at du sier at du trives på 18 kvadrat, da blir det jo egentlig litt sånn som sitat som plomma I egg da, kanskje. Altså, at, men, fordi du trives jo der du Ja. Ja, så ideelt sett, sant, nå har jeg jo en 3-årskontrakt her, men her har jeg også fått en såpass lav leie at her har jeg mulighet til å spare opp penger. Så etter hvert så har jeg ønsker ikke å bo I en by. Akkurat nå bor jeg heldigvis litt utenfor byen, jeg bor på Gullskogen. Så dette her jo mer som å bo på et tett sted, som jeg har vokst opp på, ikke sant, I Hokksund. Men etter hvert så har jeg faktisk lyst til å flytte ut mer nærmere naturen. Kanskje et småbruk, liksom, det ville vært drømmen, ikke sant. Og mye roligere. Alt hvor alt har et mye lavere tempo, og ja, da kan jeg liksom få litt flere hobbyene mine, fått gjort litt flere hobbyene mine, ikke sant? Som hunder, ja, hunder og trening, stort sett det jeg liker. Og så besøker familien da, ikke sant? Det jo, så lenge du har de tingene der, så da har du ikke noe å klage over, tenker jeg altså. Det så mye som sitter psykisk, det du tror det at det der hjerne, det der rosa TV-greiene, ikke sant? Du lurer på hvordan det går med Kim Kardashian, og de er berømte fordi de rike. Og liksom, men jeg helt sikker på at de har store problemer, så de også, sånn, alle har problemer. Så, når du har det vanskelig, eller jeg har det vanskelig, så tenker vi ofte sånn, faen oss, dette forferdelig, men alle har sitt å strive med. Jeg så akkurat den dokumentaren om han Murdoch, som eide haugevis av aviser både I Australia, England og alt mulig, og så å si bestemte hvem som skulle bli statsminister I England. Den kandidaten han støttet opp ville vinne på grunn av at da ville avisene hans trykke så mye negativt om motkandidaten. Og der har du litt med den 1% du prater om. Han lykkelig, eller det der bare et jag etter mer makt? Eller liksom, jeg var på Bali, og der har folk veldig lite. Men de kjempeglade.
de ba oss inn. Liksom de bor på små plasser. De har kun til mat og de helt basiske tinga. Men de alle var blide. Og lykkelige. Du kan ikke spille lykkelig på den måten der. Men så her I Norge så vi ikke lykkelige sånn som de var der, altså det kan jeg love på deg. Jeg sier ikke at det ikke folk som har det vanskelig der, og det selvfølgelig det. Men det utrolig varmt folkeslag, og da ser du at du trenger ikke millioner på konto for å være lykkelig. Og der, Marius, tenker du poengtere et godt poeng I forhold til at du nevnte fra, var det Kuba du sa, eller du sa fra en plass hvor det var et fantastisk folkeslag, og jeg kan... Bali. Jeg kan relatere til samme hyggelige folkeslag og kulturen og kroppslig kjærligheten og tankemessige kjærligheten og visinga I form av samhold fra Nepal. Og der nede, det helt fantastisk. Jeg synes et godt eksempel der at har du en seng å sove I et tag og hodet noe vann og noe mat og noe dyr og noe mulighet for å fyre på kvelden når det blir kaldt, så smiler du, så du super happy og takknemlig der. Det fantastisk, og det gjør noe med en selv som et fysisk legeme og menneske når en møter andre som så hyggelige. Ja, du blir en annen person der. Du blir ikke den der kalde nordmann som sånn som Fenris I Dagsjøen, han sier det veldig bra. Han sier liksom at han, med intervjueren, så sier han, I Norge så det en sånn uskreven regel, det at når du står I kø til bussen I Norge, så skal du aldri stå nærmere enn, du skal alltid ha en armlengde fram til neste person. Hvis noen kommer nærmere enn det I en busskø, da har du rett til å se stygt for dem og liksom si, hei, trekk deg tilbake, dette min plass. Ikke sant? Vi ganske kalde sånn til å begynne med. Så du blir et annet menneske når du der, og når du ender Nepal, det faktisk et av de stedene jeg har mest lyst til å dra. Så du ser, det ser som et utrolig fint land, og antageligvis, sånn som du sier, at de har ikke mye, men de er jo heller ikke vant til kanskje å være milliardærer og millionærer, ikke sant? De har mye hjerte. De har mye hjerte. Mindre stress. Og så lenge du vet at du ikke sulter, og så lenge du vet du har så det går rundt, så det nok. For flere ting gjør deg ikke lykkelig. Det sånn, bare se på julaften her I Norge, liksom, det sånn. Jeg personlig feirer ikke jul lenger, men det er ikke noe negativ ting, liksom alle I familien min synes det helt greit, for det men jeg husker jo det fra liten, liksom, og når vi var flere på julaften, det var liksom eneste ungene siklet på, det var det tonnet med pakker som lå under juletreet, og for noen år tilbake så var jeg faktisk på et sted hvor det var noen unger, og der var det to søstre, De var over 7 og 9 år, og de hadde et haug med pakker hver, men når alt var over, de registrerte ikke hva de fikk, de bare reiv og papper I kastet til siden, og når alt var over, så begynte hun eldste på 9 år, hun la seg over en krakk og begynte å sparke og grine, for hun mente at lillesøstra hadde fått ei pakke mer enn seg. Da var det sånn at jeg tenkte bare, send den ungen inn på et rom og be å sitte der til å slutte og skrike. Jeg hadde ikke tolerert det der, altså. For å si det sånn, Marius, jeg tror heldigvis at hodet mitt har glemt en del av de tingene fra min barndom I forhold til julegave, men jeg har jo hendelser med noen jeg har feiret jul og vokst opp sammen med som kan relateres til det. Han fikk en gave mer enn meg, og det pregen, uansett om man 4 år, eller om man 10 år, eller om man 17 eller 34. Altså, det har ikke noe å si, det pregen, for det har noe med hele situasjonen å gjøre på den fysiske, så vel som sosiale settingen. Ja, absolutt.
Og det derfor jeg også, jeg ønsker meg ikke julepresanger for lenger. Jeg får jo noen, ikke sant? Jeg får av mamma og pappa. Og så vi fire søsken. Jeg har jo også to yngre søsken som tvillinger, som kom etter hvert. Så vi fire, vi blitt enige om at vi kjøper ikke til hverandre. For det bare å bytte penger. Og ingen av oss har mer penger enn vi trenger, så liksom skal, det blir liksom tre ekstra presanger på alle sammen. Så vi ble enige for lenge siden at vi kjøper ikke til hverandre. Det ikke vits. Men dem jeg kjøper til, jeg har jo fire onkelunger. Dem kjøper jeg til, fordi de unger. Ellers så det kun mamma og pappa jeg kjøper til. Jeg tenkte, Marius, om jeg skulle ta så finne en jeg så en morsom video I går om dette her med julepresanger. Når du spør bestefar hvordan det var å feire jul I gamle dag, og han sier dette. Grete Egeberg spør, ga man bort julepresanger før I tiden? Ja, visst far ga man bort presanger! Du må få si, da det var hyggelig å gi bort julepresanger. Det var hyggelig å få presanger! Hvorfor var det ikke? Folk sa at folk ble forbannet og fikk presanger! Skal du gi noe til meg? Jeg faen ikke noe til deg! Presser du anger på meg! Presanger! Jeg synes det var kjempebra, for det var uttrykket presanger. Jo, men det er blitt sånn. Det er også, de sier også, eller ifølge media da, så bruker vi jo mer penger hvert år på julepresanger. Og jeg tror det var et par år siden jeg så det, så var det vel I gjennomsnitt så brukte hver nordmann 8-9000 kroner på presanger hvert år. Og da tar du ikke med ungene, for dem har ikke de penger. Så da har du jo dem som, den gruppa som kjøper presanger. Og da det tar du høyere igjen. Så jeg tenker liksom, skal du bruke så mye penger på det greiene der? Så de penger har jeg ikke. Og derfor har jeg også sagt at jeg vil ikke ha noe. Så som sagt, jeg gir til veldig få, og jeg får av veldig få. Det kun de ungene jeg kjøper til. Og mamma og pappa. Og det dem jeg får tilbake av. Jo, men jeg synes... Jeg får mamma og pappa, så jeg får ikke av ungene selvfølgelig. Nei, men jeg tenker jo det, Marius, at altså, for det første så jo jeg veldig sånn glad I å si at ikke tenk for mye på hva alle andre gjør. Gjør din egen greie. Vær deg selv autentisk, men også vær ærlig, åpen og snakk og ha en god kommunikasjon. Jeg vet selv at jeg har mye med å jobbe med I forhold til hvordan jeg selv bearbeider og synes jula egentlig generelt, fordi at ting I forandring. Livet I forandring, folk I forandring, kulturen og samfunnet og verden I en forandring. Og sånn som det blitt sånn der fokus på større gave, eller flottere gave, eller dyrere gave, så jeg litt mer den glad I ting som har en verdi av den som gir det, eller at det at det laget selv, eller at det noe som har en faktisk verdi innad I familien som gir en kobling som gjør noe et eksempel på det for min del ville vært hvis jeg skulle gitt en gave til min mormor bestevenn som ikke lenger nå blant oss men hvis jeg skulle gitt en gave til hun så ville jeg gitt en gave som når hun så han at det var et bilde av meg og hun pluss noe mat hun likte så var det noe mat sjokolade for eksempel hun kunne spise mens hun så på bildet og koste og hygget seg Det en gave jeg tenker har verdi og gir noe godt for den som mottar han, I tillegg til den som gir han, altså en vinn-vinn-situasjon. Ja, det en opplevelse liksom. Du gir, ja, det en opplevelse. Fysiske ting blir jo glemt. Jeg husker jo ikke hva jeg har fått I jul alle år. Ikke sant? Det er jo, ja, sånn som du sier der, det en mye, mye bedre gave. Og så slipper vi også å pumpe inn penger til de som sitter på toppen og tar imot alt dette her. De gnir seg hendene hver jul. Nå
Nå har det akkurat vært, ikke bare Black Friday, men nå var det Black Week på grunn av covid. Så det sånn, hva faen liksom. Det så på, heldigvis nesten sier jeg, så jeg glad for at jeg ligger sjuk den perioden. For det, ikke at jeg har vært ute og handlet av uansett, men hele greia jo et triks. Det jo, for de kan ikke hele tiden bli billigere, for nå har de allerede startet med juletilbud. Så trikset jo å sette opp prisene sakte, men sikkert, før disse dagene kommer. Så prisen jo høyest rett før, og så dropper de prisene. Så du kan si at det 50% på eller 60% på, når det i virkeligheten kanskje, ja, du kan få det nesten like billig, bare du holder øya opp med den resten av året. Så... Jo, men Marius, i den setting da, jorda og kroppen og mer, og vi nærmer oss jo jula egentlig litt sånn halvveis med stormskritt, og vi har jo allerede hatt en fin, ja, snart 40 eller 45 minutter her. Jeg tenker, hva er dine beste topp tre tips fysisk, psykisk og sosialt for å komme igjennom 2020? Nei, det jo... Jeg tror at ting vil bli bedre i 2021. Jeg ganske sikker på det. For nå det ikke så... Hvis du tar covid-situasjonen for eksempel, nå ikke den så usikker lenger. Nå begynner... England fikk jo allerede levert vaksiner for et par dager siden, og den begynner å vaksinere. Og vi vil få kontroll på dette her. Vi må bare bidra, og... En annen ting at tenk så deilig det blir når det blir bra, etter når det har vært dårlig så lenge. Sånn, da vil normalt føles mye bedre enn normalt føles før, så det blir en bonus, sånn sett. Og ja, alle blir påvirket av dette her, så det vi må bare alle bidra til å gjør det du kan for å komme deg mellom det. Og når du prater om dem som ikke har råd til et gym eller noe sånt i sted, kjøp kettlebell, eller kjøp en kettlebell. Da har du et gym hjemme. Sånn. 500 kroner, så har du et gym hjemme. Du kan trene hjemme selv om gymmet er stengt, og du ikke har råd til å bruke flere tusen på vekter. Så tenk litt utenfor boksen, spør folk, gå på noen forum og se hvordan folk legger ut tips for å trene, så har du den delen, i hvert fall treninga, du kan få gjennomført med hjemme. Og det går an sånn som, ja, gå i skauen, ikke sant, så finner du tre, kjør og så løfter du det opp i tre, og så, ja, rett og slett god, sånn god gammeldags trening. Det bedre enn ingenting, ikke sant, det holder i hvert fall form til gymmet åpner igjen. Så du ikke er helt utkjørt når gymmet åpner. Det er jo det kan jo være en fordel at ikke de er helt borte vekk når det er tilbake igjen til åpne samfunn. Jeg tenker jo før jeg kjører avslutning og sånn her akkurat nå, hva er kanskje den største drømmen du har? Fred og ro bare. For meg selv og for alle andre. Stille. Eller alt. Ja. Ta så for alt starter med deg selv. Så hvis du klarer å få fred med ditt eget huvud og kropp, så vil du også behandle andre folk bedre. Sånn som jeg ligger syk nå, så har ikke jeg vært spesielt hyggelig mot alle andre. For jeg har vært ganske frustrert, og da har jeg ikke alltid hatt energi til å... Ja. Jeg er ikke akkurat den beste... Jeg er ikke flinkest på å være syk, så jeg har ikke alltid vært kjempesnill mot alle. Jeg vil ha veldig kort lunte, så... Ja. Har du det bra med deg selv, så har du det også... Så blir også de rundt deg bedre.
Ja, det er veldig, veldig sant det, Marius. Jeg vil jo si hjertelig, før jeg starter outroen her, jeg vil jo si hjertelig tusen takk for at vi fikk muligheten til å ta praten og dialogen, og hjertelig tusen takk for alt du har delt, og du må ha, går det an å finne det noen plass, eller er du sånn som ikke er så veldig nødvendigvis på å finnes, eller er det ikke så nøye? Jeg er ikke så mye på, sosiale medier, men jeg finnes jo på Facebook, så det er bare å sende en venneforspørsel. Jeg har to kontor der. En er bildet av en gammel mann på. Det er ikke den jeg bruker nå. Så husker du det, så husker du alt. Så. Og tusen takk for å ha blitt med. Det har vært veldig hyggelig. Det har vært mye interessante spørsmål. Og ja, det er fantastisk, Marius. Og helt til slutt, før alt, når folk kan hate, så kan jeg elske, så elsker det. Du er elsket. Du skal på engelsk, stay true, stay you. 2020 and beyond, 3sem.no. Siamese, 3sem.no.